Vi kan også opprette en Excel-tabell direkte fra Word. Da går vi inn på Sett inn, tekst, på objekt, og velge Microsoft Excel worksheet. Da får vi opp den her som vi fikk opp i stad, bare uten innhold. Vi kan ta setting fra fil. Da går vi også på setting, objekt, velger objekt og den fanen som er opprett fra fil. Da blar vi gjennom, finner den filen vi skal ha. Så kan vi velge å sette inn med kobling. Sånn, da fikk jeg et tilfeldig ark fra den filen. Hvis jeg da gjør litt mindre, hvis jeg klikker på den, så vil den åpne filen du har koblet det til. Vi kan også sette inn bildet. Vi har bildet sett inn fra den enheten. Og hvis vi trykker bare på sett inn, så setter inn bildet på vanlig måte. Men du kan enten du kan koble til fil. Det ser da at det vil ta mindre plass.